Åsa, du ble den reddende engel I dag. Du skårte på straffe nummer 11. Ja, det var mange som hadde bommet, så det var bare å gå inn og gjøre lett, så det var greit. Ja. Hva kan du si om kampen I sin helhet? Begynte bra I første, og så ble Rasmus satt ut på båret, og da virket det som datt litt sammen. Ja, jeg vet ikke. Det klart at vi litt bekymret for den, men jeg tror ikke vi skal skylle på mye, for mye på det. Vi spiller, som du sier, en helt ordentlig første periode, og så andre perioden jo under hver kritikk, og tredje perioden jo litt sånn rotet til å ta noen dumme utvisninger. Men det sånn sett under ett, så det for dårlig. Og, men MS ikke noe dårlig lag heller. Det vanskelig å spille mot, men jeg synes vi den andre perioden for dårlig. Dere har fått øvd på straffe, hvertfall. Ja, det har vi øvd litt på nå. Steffen Søberg, du redder 10 av 11 straffe på straffekonken her. Ja, det greit det, men vi må hjem og trene på straffe, for å si det sånn, for andre keeperen gjør akkurat det samme, så jeg må trene på straffe. Men dette her jo da andre kampen på rad, det blir straffekonk. Du har jo stått veldig bra, for dere har vunnet begge straffekonkene. Ja, det jo... Det jo en bra match mot Sparta vi spiller, og da vi jo, skulle vi egentlig ha 3 poeng. I dag så vi egentlig ikke I nærheten, altså MS spesielt I andre perioden, så det mye bedre enn oss. Liksom. De spiller rundt oss, og vi gjør dumme feil, og de får kanskje 3-4, 2 mot 1, 3 mot 1, 3 mot 2, og så videre. Så det ikke en bra match fra vår side, og vi må... Jeg vet ikke hva det om vi ikke kommer forberedt til hva det for noe, men det ikke bra nok. Når dere møter Emme sånn som du sier nå, og dere føler at det ikke ikke bra nok, men likevel så blir det 2 poeng til Vålinga, og for deg så slår du jo gamle klubben. Ja, det deilig det, men jeg tenker jo prøver ikke å tenke så mye på det, så vi kommer hit for å ta 3 poeng og spille en bra match, men jeg synes ikke... Vi spiller ikke noen bra match I dag, og da blir det ikke mer enn 2 poeng for MS. Det et veldig godt lag, og det vanskelig å spille mot. Jobbe hardt, og de jobber mye hardere enn oss I dag. Dere får jobbe like hardt som MS gjorde I dag på torsdag mot Lillehammer. Det skal vi prøve å gjøre.